er Viking nummer 16. Jeg elsker å vinne, hater å tape. Det er det som driver meg. Jeg spiller på midten, helst offensivt. Løper veldig mye, liker å gjøre andre gode. Har mye ball, vinnervilje, duellsterk, ordentlig fighter. Jeg har lyst til å vinne medalje med Viking. Spille fast, komme på landslaget også. Jeg dro til Manchester City som 16-åring. En drøm som gikk i oppfyllelse. Det har vært veldig lærerikt. Man må passe på seg selv. Du får ikke tryggheten i utlandet. Mens her er det ro og trygghet til å utvikle deg. Det å komme til Viking har vært veldig bra. Jeg har tro på det prosjektet som Kjell og gjengen har fortalt meg. Det er egentlig derfor jeg har valgt Viking. Alle jobber for laget. Jeg er Abdisalam Ibrahim. Jeg er spiller nummer 16 på Viking.